Velkommen til oss, Ingvar Wilhelmsen. Jo, takk. Vi har invitert deg fordi vi ønsker å snakke litt om omstilling. Og jeg tenkte at vi skulle prøve å få til en samtale om det. Vi er jo nå inne i en situasjon i Fet og Sørum og Skedsmo kommuner, hvor vi skal slå sammen til Lillestrøm kommune etter hvert. Og det blir faktisk Norges 9. største kommune. Og vi tror nok at vi kommer til å få rundt 9000 ansatte. I den forbindelse så vil jo ting bli annerledes. Absolutt, helt sikkert. Ja. Og jeg tenkte at vi skulle prøve å få litt dine synspunkter som kan føre til at vi får til denne prosessen på en god måte. Kan du si noe om omstillingsprosesser generelt? Ja, det kan jeg sikkert. For det første, omstilling er utfordrende for mange. For at vi vet hva vi har, og sånn, vi føler oss trygge og har det som vi har. Men på den andre siden, omstilling kommer, ting endrer seg. Vi kommer ikke unna stort sett så lenge du skal være i arbeidslivet. Så mener jeg da at det meste her i livet kan ikke vi gjøre noe med. Og det var forresten ikke dere tre som valgte å slå dere sammen heller. Så sånn det ble tatt ut av deres hender. Så veldig mange ting i livet får vi ikke kontroll på. Men det eneste vi virkelig får kontroll på, hver enkelt av oss, det er hvordan vi forholder oss til det som skjer. Ja. Der står vi faktisk helt fritt. Og jeg kan si helt generelt, så mener jeg i hvert fall at når vi skal velge holdning til en omstilling, eller til andre ting i livet, usikkerhet, risiko, hva som helst, fremtiden, jeg anbefaler folk, velg holdninger som er nyttige for deg. Holdninger som hjelper deg å nå målet dine. Og etter min mening er det da viktigere at en holdning er nyttig enn at den er sann. Ofte vet vi ikke hva som er sant. Fremtiden vet vi veldig lite om, men velge nyttige holdninger. Så det å velge nyttige holdninger til en omstilling, da må du først velge deg et mål. Skal du gå med på det, skal du ikke? Og så ut fra det målet du velger, så må du velge holdninger og adferd. Men vi vet at denne kommunesammenslåingen er sann. Ja, likevel så opplever vi at folk er engstelige, at folk gruer seg litt i fremtiden. De vet ikke hvem de skal jobbe med, de vet ikke helt hvor de skal sitte, hvilke kolleger de får. Dette blir helt nytt for mange. Ja. Hvordan skal vi da? Det er klart, det er det som er utfordrende. Ja. Vi vet at det er sant at det skal slå sammen, men mange andre ting som du nevner vet vi ikke. Men i og med at mange av de spørsmålene som du nevnte nå, det vil jo bli avklart etter hvert. Man får vite hvor man skal bo, hvilken jobb man får og så videre. Men før man får vite det, og siden den ventetiden, så skal vi forholde oss til usikkerhet, risiko og alt dette her. Og da må du også velge en holdning til det. Skal du velge å katastrofetenke, tenke at det kommer til å gå veldig dårlig, jeg får det mye verre enn før, så vil du få mye angst og uro og nattevåking og ligge og gruble og bekymre deg. Ja. Skal du velge å tro at det blir veldig bra, det er jo en annen holdning, dette kommer til å gå kjempefint, det blir en ny utfordring, så vil du få mindre gruvling og bekymring. Men så er det spørsmålet hvem man er. Hvis du er vant til katastrofe, tenker jeg, så greier du ikke plutselig å være så positiv. Men da kan du velge en sånn tredje holdning, mener jeg, en helt sånn agnostisk. Jeg aner ikke, men jeg forstår, kan du tenke at i og med at det svaret ligger i fremtiden, altså de som du nevnte, så kan jeg ikke denne natten eller denne uken gruble frem et svar. Så da får jeg la det ligge der inntil videre. Det var da en øvelse. Ha tanken, ha spørsmålet, men i og med at svaret ligger i fremtiden, så får jeg vente. Dette høres jo veldig enkelt ut. Men er det sånn? Altså, jeg har lært og lest et sted at etter en alder av 25 år så endrer du ikke personlighet. Og da tenker jeg at da har du jo grodd deg inn i et mønster i måten å tenke på også. Jo, men vi må skille mellom personlighet og holdninger. Det er veldig vanskelig å endre personlighet. Ja. Er du innadvendt, så er du innadvendt. Er du utadvendt, så er du innadvendt. Men så er du utadvendt. Det er vanskelig. Men holdninger kan du endre på en flekk. Ja. Holdning til usikkerhet, holdning til seg selv. Til og med selvbildet kan man endre. Holdninger er mye mer konkret. Så holdning til omstilling, der står du helt fritt. Det er ikke så mye med personlighet du gjør om du er innadvendt eller utadvendt. Det er ikke noe å si. Men skal du være med på laget, for eksempel? Noen kan jo velge å melde seg ut. Det er også en holdning. Jeg nekter å være med på dette her. Ja, så får de finne en plan B et annet sted. Mens de som er med, det er der jeg mener, de kan velge nyttige holdninger. Men da må de tenke seg om. For holdninger høres helt logisk og greit ut inni hodet. Men det er ikke sikkert det er så lur holdning hvis du stritter imot noe som faktisk ikke lar seg endre. Da vil det jo være spilt energi.
Hvis vi ser litt historisk på det, ja. De siste par hundre årene nå, så har vi hatt en enorm utvikling i verdenssamfunnet. Mm-hmm. Før det så var det jo stort sett variasjoner og det samme. Vi hadde noe utvikling, men så har det eksplodert. Ja. Ja. Det vil si at vi er i en konstant endringsprosess, mm-hmm. egentlig. Nye teknologier, ja. Nye måter å jobbe frem ting på. Mm-hmm. Hvorfor er omstilling så vanskelig for oss? For det første er det ikke like vanskelig for alle. Er det ikke? Nei, noen synes dette er kjempegøy, ja. Men de er kanskje litt yngre enn oss da. Ja. For de er vant til omstilling, og de skal ikke ha gullklokke. Det liksom jeg synes dette er veldig spennende. Jeg, ja, ja, men ja, da har du fulgt med på i tiden, du da. Ja. Da er du en av de som, du er kanskje litt yngre enn meg da, men altså, du har greid å omstille deg. Det er jo kjempeflott, og jeg tror de unge tar det greit. Men jo eldre man blir, jo mer er man liksom vant til det. Jeg tror ikke det er så uvanlig at man da reagerer på omstilling, for du vet ikke, får jeg samme lederjobb, blir jeg degradert, blir jeg oppgradert, må jeg flytte, får jeg lengre vei. Det er helt naturlige spørsmål, men jeg mener, selv om det høres enkelt ut, det er veldig mye som høres enkelt ut som er helt sant. Ja. Prinsippene i livet er ikke så vanskelig, men å leve etter dem kan være vanskelig. Så vi må akseptere at visse spørsmål får jeg ikke svar på nå, da får jeg heller la de ligge. Jeg bør ikke glemme spørsmålet, eller bli spørsmålet er der jo, skal ikke bli helt dement. Men du finner ikke svaret nå. Nei, og det er jo interessant at du sier. Vi tenker jo i vi som skal være med å lede Lillesund ja. Kommune videre, at informasjon i denne prosessen er veldig viktig. Mm. Og jeg opplever når jeg møter ansatte at de vil ha informasjon, og de vil ha informasjon hele tiden, og de vil ofte ha mer informasjon enn de kan gi. Ja. Når får vi nok informasjon? Da vil jo folk si at de aldri får nok på en måte. Ja. Men det som samtidig... Folk, kan jeg si det? Ja, du kan si at det virker som dere aldri er fornøyde. Det kan du si hvis du vil. men det som er det, saken, eller poenget i det, er jo at det er klart at folk skal få informasjon etter hvert som vi vet. Ja. Og da legges det ut og man informerer privat, sånn personlig og sånn. Men det er veldig mange ting man ikke kan informere om før man har informasjon å gi. Mm. Og det er det folk må ta inn over seg, synes jeg. At så lenge det ikke er bekreftet liksom, avklaret akkurat hvor du skal jobbe, eller hvilken jobb du skal søke på, om du får det eller ikke. De spørsmålene får du ikke svar på før de er avklaret. Nei. Så du kan ikke gi informasjon. Det er omtrent som jeg har vært lege i, siden 76. Mm. En pasient får kreft, ekte kreft. Ja, de er veldig interessert i prognosen. Mm. Og vi kan jo si at som gruppe så er dette en veldig alvorlig krefttype. Problemet er at statistikk gjelder ikke for den enkelte. Vi kan ikke si at du kommer til å leve i 10 år eller 1 år. For hvert enkelt menneske gjelder ikke statistikk. Det knuses begge veier. Mm. Og det samme med disse omstillingene her. Vi kan ikke gi informasjon som vi ikke har. Og det må folk tåle å leve med den usikkerheten. Og så vet jeg jo at du vil jo aller nødigst gi råd. Ja, jeg liker ikke å gi råd. Nei, det kan straffe seg. For jeg vet ikke hva som er best for folk. Nei, men de som nå er i en situasjon hvor de ikke har en avklart situasjon på hvor de skal jobbe, og hva de faktisk skal jobbe med, selv om det er sagt at innen sommeren 2019 så skal alle vite det. Mm. Men de som står nå i en sånn situasjon, hvilke tips kan du gi til dem? Kan du gi tips? Jeg kan gi det ene tipset at de velger en nyttig holdning. Velger en nyttig holdning. Så hvis målet deres er å ligge søvnløs og irritere seg, så må de velge liksom, å tenke at dette er helt forferdelig. Jeg skulle fått visst det for lenge siden. Ja. Det kommer til å gå veldig dårlig. Da kan du love dem en litt urolig natt, mye energitap som går med til å nullgevinst. Ja. Hvis de kan tenke som så at jeg aksepterer at første måned, kanskje 2-3 måneder, så får jeg ikke vite mer enn jeg vet. Nå skal jeg i hvert fall ha det så godt som mulig, sånn at den dagen jeg får vite hva som skal skje, så er jeg klar. Jeg er uthvilt, noen er veltrent, jeg er liksom av indre ro frem til den dagen. For det kan du velge, og tro inntil videre at det kommer til å gå bra til og med kan du velge. Så tipset er, velg en holdning som er nyttig for deg. Og din erfaring er at det hjelper da? Ja, det hjelper, for der kan man altså bli bevisst og velge holdninger. Og med en gang du begynner å gruble, og katastrofetenke og tro at dette skal gå veldig dårlig, så kan du ta deg i det. For det vet du ingenting om, og det har ikke noe særlig glede av å tenke sånn at det kommer til å bli veldig dårlig. Nei. Det kan bli en helt ny utfordring for meg. Og så sier du at noen tar omstillingen bedre og synes det er morsomt, andre liker det ikke det helt tatt. Mm-hmm. Hvordan kan vi som synes dette er spennende og som har en litt mer positiv holdning til det, hjelpe
de andre? Hvordan kan vi ta vare på de som har en... Ja, du kan i hvert fall vise forståelse for at det ikke er like lett for alle. Ja. Altså, det går an å vise forståelse for at dette er utfordrende, det er ikke så lett for alle. Og selv om du tar det greit, så kan du vise forståelse for at jeg forstår at mange sliter mer. Men uansett om man i utgangspunktet synes det er vanskelig eller ikke, så kommer det ikke unna at du må velge hvordan du skal forholde deg til det, hver enkelt. Og der får de tåle at noen tar det greit. Heller lære av dem. Ja. I stedet for å bli irritert, og er det lett for deg å si. Mm. Jo, det er greit, men det er mye så lett å si, så er det sant. Mm. Det er jo alltid slik i en omstillingssituasjon, som du var inne på innledningsvis, også, at folk har et valg. Ja, de har et valg. De har et valg til å være med, men, men det er jo, man kan jo også rettferdiggjøre det at man ønsker å være med, selv om man ikke liker det helt. Hva tenker du om det? Jo, man kan rettferdiggjøre at jeg har ikke så mange alternativer, jeg blir noe med tross alt. Ja. Men da er det veldig viktig etter min mening, da må du velge hvordan du skal forholde deg til dette som du egentlig i utgangspunktet ikke likte. Ja. Skal du legge ned våpen og si, ok, jeg omstiller meg i hvert fall sånn på at dette skal gjøre det best mulig ut av. Jeg skal se på det som en mulighet, ikke bare en tragedie. Hvis du har bestemt deg for å være med, så vil jeg tro det er en nyttig holdning. Mm. Ikke være ute etter hevn, ikke være en av de som skal bevise at det går dårlig. Mm. Det kunne jo være en alternativ. Du var egentlig imot, men du blir med. Men jeg skal i hvert fall vise at det kommer i hvert fall ikke til å gå bra. Det er jo en holdning som jeg ikke vil anbefale. Nei. For mye av det er jo selvoppfyllet, i hvert fall for deg i ditt liv. Mm. Men vi er også avhengig av at våre ansatte, at jeg, at egentlig alle fremsnapper dette prosjektet. Ja, det synes jeg er en god holdning, ja. Når det først er bestemt. Men hvis du er litt sånn lunken da, til hele sammenslåingen, kan vi da forvente at du også skal fremsnakke det? Nei, men du bør ikke nedsnakke det så veldig. Nei, så det er en... Du kan ikke forvente at de skal gå med flagget til topps og heie på, men du bør ikke flagge pessimismen. Nei. Da kan du heller bære den inn i deg og jobbe med deg selv, sånn at du i hvert fall blir nullstilt fra negativ. Ikke til positivt, men i første omgang litt avventende i hvert fall. Det er noen begynnelser. Mm. Men du bør ikke snakke så høyt. Nei. For det vil jo også spre seg. Det vil spre seg, ja. Men du, Wilhelmsen, du er jo psykiater, du er indremedisiner, du har vært lege i mange, mange år. Mener du virkelig i forskningen at folk kan endre seg? Ja, det har vi bevis på. Har du det? For eksempel, jeg har jobbet med hypokondere, som har vært livredd for døden og overvåket kroppen i 15-20 år. Og så forstår de at døden er ukontrollerbar. Nå prøver jeg å få kontroll på noe som er prinsipielt ukontrollerbart. Og når de forstår det, jeg kan bruke livet til å leve, ikke til å ikke dø. De kan beholde et negativt syn på døden. Bare legger han til side igjen til han melder seg. Mm. Og da har vi også både forskningsmessig og erfaringsmessig sett, cirka 70% av de som har gått i terapi og aldri fått det til, når de forstår og knekker den koden, så endrer de seg. Og jeg har tilbudt en studie nå, der det viser seg at etter et år så har det 70% endret seg, 10 år senere, enda litt bedre. Det er fullt mulig å endre holdning til en omstilling. Det er jo ganske interessant. Ja. Så når vi møter en som du kanskje aldri har tenkt skulle kunne klare å endre seg, eller endre holdning i hvert fall, så er det faktisk et håp. Men det er et håp. For eksempel sier noen, ja, men Wilhelmsen, husk, jeg er 65 år. Ikke det for sent å endre seg da? Ja, det kan du si, at det er for sent å endre seg. Hvis du velger den holdningen, tror du får rett. Men jeg har snakket med folk som har vært eldre enn deg. En 76-åring, han endret seg, men han hadde jo en litt annen holdning enn deg da. Og hvilken holdning hadde han? Han mente at nå blir det 76, sa han. Så ikke det for sent å endre seg, det er på tide, mente han. Ja. Og det er jo en helt annen holdning. Det tror jeg vi skal la være siste ordet. Tusen hjertelig takk for at du kom, og så får vi håpe på det beste for fremtiden. Mm.